Hei, alle sammen! Hallo, hva? Hvordan går det? Går det bra? Går det bra? Yes, en ny videodagbok. Dere og meg. Jeg håper dere liker disse videodagbokene. Jeg føler at dere gjør det, og det er veldig gøy og veldig moro å høre. Og jeg setter veldig pris på det. Jeg liker å gjøre videodagbok i helgene, sånn at da gjør jeg vlogg i uka, og så gjør jeg videodagbok i helgen, så da er det de andre, da er det greit. Og ja, jeg synes det er veldig moro å gjøre videodagbok, rett og slett. Jeg synes det er veldig gøy. Ok, vær litt obs på de yngre. Det er sikkert mange unge som leser, eller ser på. Og da må jeg være litt obs på det jeg prater om, og være litt det jeg nevner og sånne ting. Dere har sikkert sett på Paradise Hotel. Men dette er litt bedre Paradise Hotel, da her prater jeg, og jeg skal være litt forsiktig hva jeg nevner, men jeg tror det alle forstår jomfru og sånne ting. Da, så skal vi bare sette i gang. Vi setter i gang, ok? Som dere vet fra før da, jeg liker å prate om å være ærlig, og prate om dype ting og personlige ting. Og så dette er litt personlig, og jeg kan godt glede å si at jeg er jomfru. Jeg har ikke nevnt det så mye på YouTube, tror jeg, men jeg har skrevet det litt på bloggen og sånn, men jeg har gjerne lyst til å prate om det på video og sånn her da. Får jeg si da, jeg er jomfru. Jeg er overhovedet ikke flau å være i det. Eller å nevne at jeg er det, at jeg er jomfru. I det hele tatt. Jeg har ikke sans for one night, det er ikke min greie, og jeg har ikke noe mot å vente da. Jeg har ikke hastverk, og jeg stresser ikke så mye med det. Og det er ikke min greie å kjøre på one night, og jeg... Som sagt, det er min beskyldning å være jomfru. I hvert fall til den rette, og jeg er i en seriøs forhold om hun er glad i meg, og sånne ting. Og jeg har ordentlig gode følelser da, for hverandre og sånne ting. Men jeg, altså, ja, ikke også med å vente i det hele tatt. Og det er ikke noe farlig å være jomfru, det synes ikke jeg i hvert fall. Og det er sikkert noen som synes det er vanskelig å snakke om sånn, men det er ikke farlig å nevne det. Nå er jeg litt eldre da, og det er ikke noe så farlig for meg å si det her, men jeg angrer ikke på at jeg sier det egentlig, eller jeg er ærlig. Det er mye lettere å prate om det, og mye deilig å få det ut. Og du føler deg litt press noen ganger da, du merker litt press noen ganger når dine nærmeste venner prater om sånt, og jeg synes det er kult å nevne litt sånne ting, og også når jeg ikke har gjort noe sånt enda, da føler jeg litt sånn, hva skal jeg gjøre nå? Men det er bare å si at, da bare sier jeg at jeg, det er ikke min type greie, jeg venter og, ja, altså jeg angrer ikke på valgene mine, og jeg angrer ikke på dette her. Det er ikke farlig å være jomfru i det hele tatt, og jeg synes det er kult å være jomfru, det er ikke noe farlig til dem. Jeg bare synes ikke one night er noe kul greie, og jeg har aldri gjort det før, og jeg kommer aldri til å gjøre det. Liksom det å kjøre på en natt, eller å ikke snakke og sånn videre, det er ikke jeg lyst til å gjøre. Så liksom da vet dere det da, at jeg er jomfru, og dette er min mening og mitt valg. Og jeg, som sagt, jeg angrer ikke på det, og jeg er ikke flau. Og nevne at jeg er jomfru. Det er ikke farlig å være det heller, i det hele tatt, og sånne ting. Jeg venter til jeg har giftet meg, eller at jeg venter til jeg er i seriøst forhold med en kvinne, og hun er glad i meg, jeg er glad i hun. Så, det er bare det.
Og så er det skal være mye til at jeg mister min jordfred nå. Liksom, for å si det sånn. Det skal være mye til. Så jeg har ikke noe mot å vente i det hele tatt, og jeg stresser ikke så mye med det heller. Så da ønsker jeg at dere skal vite det, da. Og kanskje ganske personlig, men jeg synes det er helt feil, og jeg angrer ikke på at jeg tar det opp. Og som sagt, jeg føler meg mye bra med meg selv nå, at jeg nevner det. Og jeg synes det er helt fair, og jeg synes det er kjempegøy å prate og sånt, og nevne de personlige ting. Det er ikke farlig, synes jeg, og jeg føler at jeg vokser på det, at jeg tør å prate, og tør å kanskje legge ut, det er noe annet, men da veit dere liksom mer personlig om meg. At dere veit at jeg er jomfru, og det tror jeg ikke trenger å nevne så mye nå, i hvert fall. Men da veit dere det, da. At det er ikke farlig å være jomfru. Det er ikke farlig å nevne det. Eller prate om det. Så da veit dere det fra meg. Jeg håper dere liker disse videodagbokene og den måten jeg prater på. Gjerne kom med tips på hva jeg skal prate om, eller hva dere ønsker å vite. Hva dere har lyst til at jeg skal prate om. Det setter jeg veldig stor pris på. Hvis noen har lyst til å komme med tips, gjerne kommenter på det. Gjerne lik. Gjerne del. Og gjerne følg meg på sosiale medier, på Instagram. Følg meg der, eller legg meg til på Snapchat. Linken og alt det der ligger under her. Ja, ellers så håper jeg dere liker disse videodagbokene. Ellers så snakkes vi mer i morgen. Det kommer en ny video på dagbok i morgen, så bare følg med, og gjerne se på bloggene hvis du har lyst. Så snakkes vi i morgen. Ok, det høres bra ut. Håper dere likte videoen. Gjerne si at du har vært innom, og gjerne komme med tips, og gjerne kommentere, eller ja. Jeg bare håper jeg hører fra deg, eller dere. Så ellers så håper jeg alle har det bra. Så snakkes vi, ok? Er det greit? Ha det bra.